Velkommen til ny uke. Da jeg hjem og sitter her med drukket litt kaffe, litt smoothie, litt vann, og nå har jeg satt og jobbet med skole. Men nå tenkte jeg at jeg har jobbet såpass lenge at jeg skal vise dere en pakke som jeg har fått i posten. Jeg vet hvem jeg er fra, og jeg gleder meg voldsomt. Jeg er spent på hva som er oppe, men dette er altså en pakke fra Hokka. Her ser det ut som det er noe t-skjorte og shorts. Nei, det er Pernille som har fått seg shorts og t-skjort. Woman. Nei, her har jeg fått t-skjort. T-skjort og singlet. Jeg skal finne åpning gjennom her nå, skal vi se. Det er ikke singlet, det er langarm og genser. Sånn ser den ut. Så inn blir det ille å springe. Og så har vi fått noen nye sko. Skal vi se her da. Skal vi starte med Arahi. Eller hva mener jeg? Så her har vi... Oi, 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 oi. Her har vi nye... Det ser ut som mengdesko. Rincon. Og det ser ut som... Dæven, se på her da. Olala. Torrent. Her snakker vi nå oransje sko. Og dæven, de ser ut som det er godt grep i. Herregud, de var rå. Så har jeg fått meg et par nye sånne, en av favorittskoene mine, som er en sånn vanlig, litt sånn fritidssko. Og så har vi fått et par lettsko. Kompensesko. Oi, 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 oi. Så, nå snakker vi jo ikke. Så, nå gleder jeg meg til å springe. Jeg skal springe inntall i morgen. Så da tror jeg faktisk jeg skal vurdere om jeg skal prøve her. Det er veldig mye snø, så jeg får se om jeg skal spare dem en runde. Men det var en veldig positiv overraskelse å få nå. Mens jeg holder på å lese eksamen. Så, nå ble jeg skikkelig glad. Og så... Nå må jeg fortsette å lese, og så har jeg jo eksamen i morgen. Men jeg tenkte det var greit å starte uka med en liten boksåpning. Så jeg har vært heldig. Så igjen, tusen takk til uka, og så nå må jeg trenes. Så da snakkes vi, folkens! Og i dag starter vi, eller uka startes med, først hadde jeg eksamen, men nå startes det med Pernille som går opp slalombakken her. Hun øver til Alps Hermis. Så, kom hjem for dere! Heia, heia! Å ja, ja! Er det deilig å være på ski? Nei, ikke bare på. Nei. Det er fint å være da. Får meg til å gjøre det mye dumt. Det er deilig å være da. Sol og... Livet. Det går nesten ikke an å stå her i gang, men det er så bratt. Jeg vet, det er bratt. Ok, skal vi fortsette toppen da? Komme oss innover fjellet? Ja. Ja. Ok, okay folkens, da fortsetter vi. Ja. Da er Pernille snudd, gått hjem. Og bare se på her nå. De trykker sine sporene her. Oh my god, sier jeg bare. Det er så sykt her nå. Så nå har jeg satt på headsetet. Kose meg, og så... Jeg kan gå utenfor røpa hvis jeg vil. Der er det skaret. Ellers så kan jeg gå helt nyopptråkket spor. Noe som jeg har gjort. Og det er så deilig at det eneste som er at jeg vet at jeg bør inn og lese ut eksamen etter hvert. Men nå er det så sinnssykt godt å være ute at ja, det er som forrige uke. Bare at nå er det kjørt, og nesten ingen som har gått her. Det var en som har vært her på, som har kommet motsatt vei av meg. Det kan jeg ha gjort hver dag, hele året. Nei, folk, jeg skulle bare sjekke inn her og si at jeg har det fryktelig fælt. Så, ja, sånn er jeg. Helt forferdelig.
kanskje er det været som er i Trondheim, men det kan kanskje være greit. Du skal på jobb, og jeg må få lest, ja, for å se det neste litt av, men ja, jeg vet egentlig hvorfor ikke jeg skal komme raske hjem. Nei, men noen må kjøre meg også. Ja, så vi på vei hjem. Nå vi akkurat på det punktet hvor vi så moskus på vei ned, så vi blir spennende når vi ser. Vi kommer 30 sekunder lenger bort her, om det er moskus her inne, så det. Å, herregud, så tæn jeg sånn. Jeg tror jeg er brun, ja. Det bare lyser, sånn alt. Herlig jungler her på. Nei, skal vi tur hjem? Ja. Ok, vi snakkes, folkens. Ha det! Hei, pysen. Heldig på å prøve å ta fuglene. Prøve å ta fuglene. Så i dag, det 17. mai. Vi har vimpelen opp, den er jo forsøkt alltid opp, men så i dag er det litt størselig vær, men sånn er det. Usikker om det regner, men det ser nesten sånn ut. Så jeg skal starte dagen med en liten intervall på mølla. Jeg er plan. Og så skal jeg innom en kompis og spise litt frokost, så det er egentlig planen, det er 17. mai, så ja, vi får se. Hva tror du ser da? Ja. Oi. Nå fant jeg noe til hunden jeg ser på. Så, nei, vi setter jo mynt alt, tror jeg. Da er jeg. 2 minutter. Ferdig. Tatt. Lagt at. Nå. Jeg bare å komme sent med pappa. Få på seg bunaden, og så får vi se. Men det er en god start på 17. mai i hvert fall. Så det er deilig. Voilà! Da har jeg pyntet meg. Det samme av min mor i pysjen. Hun har pyntet seg også. Så nå har jeg fått på meg bunaden. Og nå skal jeg på frokost, så i dag fikk jeg hjelp av min mor, og det er veldig godt, for de siste 2 årene så har jeg gjort det her selv. Og da har jeg hatt så skjev sløyfe, sølje, at det har ikke lignet noe. Så, hva tror du, mor? Er du fornøyd? Veldig bra. Du ser noe trøtt, ikke du? Ja, jeg er litt trøtt. Ok, men da snakkes vi. Gratulerer med dagen. Veldig bra. Hæ? Jeg har med det jeg skal ha, ja. Takk, Anders. Fint, ikke? Klær er her. Må jeg si. Vis for kjære hatten min, da. Ja, men noen skal vi ikke, da. Bare først å ha noen. Heisann, folkens. Da er vi ferdig med 17. mai og alt som er. Jeg sitter og leser. Som vanlig. Så det er ikke... Jeg må si at jeg synes det er vanskelig å lage vlog. Eller vanskelig å lage vlog fordi det er så mye lesing som skjer. Men sånn er det. Så her sitter jeg og leser på finansregnskap. Nei, finansiering og investering. Så får vi noe kryss fingrene for at det går bra. Men neste uke... Så er jeg straks, eller da er jeg ferdig med eksamen, så da tror jeg det skal bli veldig mye bedre. Men jeg tenkte bare jeg skulle informere dere, og så skal jeg si takk for uka her, og så håper jeg at dere har hatt en fin uke. For dere som bor i Norge, håper jeg at dere hadde en fin 17. mai-feiring, selv om det var litt annerledes. Og så ses vi neste uke med mer trening, og så er det en del spennende ting som skjer, så jeg gleder meg forhåpentligvis til å kunne informere dere litt senere, men ja. Det er mye kult som kan skje fremover. Så da sier vi takk for nå, og så skal jeg fortsette å lese, og så ses vi neste uke. Ha det, folkens!